Sånn, nå er jeg ferdig med å avrunde denne her treningsøkten her. Den går definitivt mot slutten. Og det er det denne her videoen også skal handle om. Du skal nemlig få tips til hvordan du kan avrunde teksten din og skrive en god avslutning til en sakstekst. Grunnen til at jeg her sitter med en fisk, det er at sakstekst ofte har en form som minner om en fisk. Og i denne videoen her så skal vi snakke litt grann om halen til fisken, nemlig avslutning. Det er nemlig halen som bestemmer hvilken retning fisken skal svømme i, og det gjør også din avslutning. For å være helt sikker på at du kommer i mål, må du hente frem igjen problemstillingen fra starten. Dette er en fin måte å sjekke om du faktisk har svart på den i løpet av teksten din. I avslutningen kan du gi et endelig svar på et spørsmål som du stilte i starten. Det du har brukt en hel tekst på å utdype, kan du nå endelig svare enkelt og oversiktlig på. Her er et eksempel på en problemstilling. Hva er skolestress og hvordan påvirker dette elever i dag? Og dette er et eksempel på en avslutning. Skolestress er et negativt stress skapt av skolen, som over lang tid kan gi elever alvorlige helsekonsekvenser. I denne teksten har vi sett at dette er langt mer utbredt enn det vi tidligere har antatt. Både politikere, skoleeiere, lærere og andre skoleansatte må derfor begynne å ta dette på alvor. I det siste avsnittet skal du også plukke opp alle løse tråder. Dette gjør du enklest med å oppsummere teksten. Pass på at dette ikke blir en kjedelig gjentakelse av det du allerede har sagt, men at du formulerer det på en ny måte. Denne oppsummeringen kan også fungere som en måte å konkludere teksten din på. Se på dette eksempelet. Altfor mange elever sier at de sliter med negativt stress på grunn av høyt press fra skolen. Undervisningen må derfor legges om. I eksemplene over har vi sett at vi ikke bare kan fortsette som før, bare fordi det alltid har vært slik. Noe må gjøres. På dette tidspunktet i teksten kan du endelig komme med dine egne meninger. Frem til nå har du vært saklig og fornuftig og gjerne sett saken fra flere vinkler. Nå kan du avsløre hva du tenker om saken. Nå kan du komme frem med det du har på hjertet. Husk likevel at du fremdeles skal ha et formelt språk, selv om du skriver om dine egne tanker. Her er et eksempel. Jeg synes ikke at skolen skal være grunn til at elever mister nattesøvn, konsentrasjonsevn og opplever at de lever i et tungt mørke. Skolen skal ikke være årsaken til at elever og spesielt jenter sliter psykisk. Derfor så må det ringe noen bjeller hos de som er ansvarlige. Det er på høy tid at skolen endres. Så handler det om de aller siste setningene. Det er de som leserne skal huske. De er ofte litt vanskelig å skrive, for det ligger litt forventninger til at de skal være bra. Det er ofte der sensor endelig bestemmer seg for hvilken karakter de skal sette. Her er en rekke tips til hvordan du kan avslutte teksten din. For eksempel så kan du si noe om fremtiden. Skulle jeg ønske meg noe for fremtiden, så kunne jeg tenkt meg at vi fikk færre fag, mindre vurderinger og mer fokus på engasjerende og relevant undervisning. Du kan også bruke humor eller poesi. Start en prosess med mindre stress og press. Eller en sirkelkomposisjon. Hent da opp igjen tråden fra innledningen. Historien om Jeanette og hennes skolepåførte plager kan kanskje virke unik, men det er den ikke. Hun er ikke alene om å kjenne på dette. Hun er bare en av mange. Sånn, da var jeg ferdig med å trene. Veldig mange som er ferdig å skrive en sakstekst har en tendens til å levere bare med en gang. Men min erfaring er at de som bruker litt tid til å bearbeide teksten etterpå, det er de som får de aller beste resultatene. Akkurat som treningsøkten her er lurt å bruke litt tid på, for eksempel å tøye. Når du er ferdig med å skrive teksten, så bør du se gjennom den en gang til. Er det noe som bør strykes? Bør noe flyttes? Er det mer naturlig at det står andre steder?
Er teksten din uklar noen plasser? Les gjennom det du har skrevet og vær kritisk til det du leser. Det er nemlig her du løfter teksten din fra å være helt gjennomsnittlig til å bli virkelig bra. Og det er her du kan jobbe med å få et bedre språk, en bedre rekkefølge og en mer interessant tekst. Så husk å sette av tid til dette. Når du begynner å bli fornøyd med teksten din, så bør du lese gjennom den og se etter skrivefeil. Her kan det være lurt å for eksempel printe ut teksten eller forstørre bokstavene slik at du ser den med nye øyne. Pass på at du ikke leser det du tror står i teksten, men få med deg det som faktisk står. Husk på at skrivefeil trekker veldig ned inntrykket, så jobb derfor med å ta det bort. Mange spør om de skal ha med kilde i saksteksten sin, og da er svaret mitt nesten alltid ja. Så gjør det selv om læreren eller oppgaven ikke sier noe om det. Lag en liste til sist der du noterer ned det du har brukt som faktagrunnlag for teksten din. Skriv helst ikke hodet mitt, mamma eller lignende, og du kan gjerne ha med læreboken din. Slik skriver du når du har hentet fakta fra en bok. Og her finnes det litt mange måter å gjøre det på, men dette er i hvert fall riktig. Ha med deg forfatter eller forfattere, årstall, titel, det skal da stå i kursiv, sted og utgiver, altså det vil si forlag eller de som har gitt ut teksten. Og sånn skriver du når du har hentet fakta fra nett. Wikipedia-brukere, altså folk som har skrevet tekster på Wikipedia, så er det titlen. Her har jeg skrevet den i anførselstegn. Du kan altså også skrive i kursiv. Så er det utgiver, og så kommer nettadressen. Og til sist så må du ha med datoen for da du søkte på denne siden. Det er kanskje en del ting å huske på når du skriver en sakstekst, men ikke gi opp av den grunn. Du får det bedre og bedre til for hver gang du prøver. Sakstekster, de er interessante tekster. De er spennende både lese og skrive, så bare stå på videre og lykke til!